Har du desk inne på deg? Ja, men nå er det bare å si igjen til din mamma. Oi, ja. Det er siste gang jeg kjøper, da. Og fordi jeg spiller ikke så mye på sommeren, så jeg... Hvor mye V-Bucks har du? Her! To meldinger allerede! Jeg skal sjekke det. Nå var det igjen. Visit Swing Steps and Busty Diaries. Sånn, da starter jeg stream. Er det en av dere som er på stream? Nei, ta en oppløpet. Halla, folkens. Velkommen til stream. Du må gå, folkens. Nei, jo. Er det noen som blir med på? Er det noen som... Hæ? Går opp på profil. Det er ok. Ja, og du lar meg dusty. Ja, jeg har den på. Jeg også. Hva sier dere? Nei, jeg vet ikke. Vi skal lande stand i steps. Alle? Å, det er jeg som ser på stream allerede. Alle vil komme til stream. Men i dag er revva. Så det kommer inn folk med en gang i seg, da? På meg også. Og en melding. Allerede. Ja, du fire meldinger. Og Supergames GG fikk jeg halva. Halva. Han kaster på min hatt. Hyggelig at du stikker innom. Det er kontrollen. Isak, det er tre som ser på. Jeg skal kaste på min hatt. Har du ikke tappet der, gutt? Hvor mange ganger som ser på døren, det er tre til meg. Jeg dro meg siden, det er dårlig. Ok, jeg lander døsken. Sønne, du lander døsken med Brage. Ja. Jeg lander døsken med Brage. Den er skjønne med på igjen. Ja. Husk på, folkens. Ikke noe banning før jeg har stream. I chatten, den blir banned. Ja, men jeg snakker til dere også, så jeg snakker til dere også. Ok, den som banner, den blir kittet av meg. Imre. Nei, meg. Kom igjen, da. Vær du snill, da. Kan du få banne litt? Men, mele slugget. Jo, da, boy, du kan det. Det er Ludvig. Han har fadet meg ikke med i Melus. Er Melus sin klan? Det er Fargen sin klan. Ja, han er med. Nei, han er dårlig. Ja, han er det faktisk. Han er med. Nå er han med. Jeg kan også bli med. Hvorfor er pumpen? Jeg fikk ikke challengen opp, Bøy. Der da. Jo. Takk. Takk. Åh, let's go! Jeg fikk ikke noe. Let's go! Ha, hva som skjer du? Det er just, ja, det er en challenge. Jeg har 10 small grenader. Folkens, jeg spiller på mus og satte seg etterpå ikke må. For å komme til å lade. Jeg må lade, jeg har litt strøm. Jeg spiller egentlig på mus og satte seg at jeg er fast, det vet jo alle. Men jeg må lade nå. Jeg spiller på mus og satte seg nå. 4 som ser på, gjør en like og abonner. 4? Ja. Åh. Du har ikke strøm, du. Nei, hva er det jeg sa? Imre, det er folk her! Imre, jeg hører deg veldig dårlig. Hvem da? Jeg tror jeg. Han kastet deg rett på meg. Jeg er Imre som er rett i... Ha! Han er dritlov! Jeg treffet 17... Hvor er han? Han er foran deg. Han bygger. Han er veldig lov. Nå ser han, altså, Isak. Ja, Harry. Herre at du ser han. Han er bak her, han. Nei, det er sånn! Han er ikke sånn! Åh! Åh!
Jeg lagde sjukt deg, så du sånn. Ha en jævlig spray. Kan dere bare drepe dere selv, vær så snill? Nei, det folk. Jeg skal gå opp etter en nettbredd, folkens. Kom straks tilbake. Ja, folkens. Skal bare hente en nettbredd. Hva er det med deg? Tukka? Take it, one da man, basha masha mama. I was taken by no law. My baby, love it, be great. The fine, yeah, one da da fine. Så ser du på Paris, da? Jeg, nei, jeg ser på meg selv, ja. Basha masha mama. I was taken. Jeg danser. Jeg er helt oppvendig. Hæ? Hæ? Han er dritt. Jeg har lagt ny video, Brage. Har du? Andoksa. Ja, det er det. Hva skjønner du? Hva skjønner du? Hva er det du heter, Brage? Jeg gidder ikke å skjønne meg. Jeg er så irabba. Jeg er så opp. Malene er bare min. Hva faen er Malene? Malene. Malene er bare min, det tror jeg er Isak. Ok, fotballbrage. Brage, har du TikTok? Ja. Hva heter du? Lotto. Får jeg bare sjekke bra? Nei. Vi tar kratin. Skru av den som hører på nå. Vi tar litt kreativ. Lurer du meg? Ja. Jeg skal bare koble inn tastaturet, for jeg tror den er laget nå. Jeg bare, ja, laget nok nå. Er vi mobb? Super Games, hvem er det? Han der Super Games. Ja, GE, da. Hvem er det? Han bare stakk inn. Stine, hvem fader er det? Hvem er Stine? Ikke for å være slem, altså, men Stine, det er et dårlig navn. Mathias Eriksen Rønningen, Halla, Halla. Halla, Marshalla. Hvem er Stine? Hvem er Stina? Stian, Gud. Stinu, heter hvem er det? Who is that? Spiller alle på mus og tastatur rundt av Dimre? Ikke jeg. Jeg gleder meg så til i morgen. Hvorfor det? Ja, det er jeg også. Brage, får du lov til fire før det? Ja, så klart. Hvem er Stian? Hun følger deg. Jeg kan kikke han. Vi tar en stormbane. Nei, det går ikke. Jeg tar stormbane. Han er dårlig, tror jeg. Jeg tror han er dårlig. Nei, se på pickaxen. Ok, han er blitt. Kanskje han følger oss? Hva slags skin er det du bruker? Dere er ødelig å fiske med nå. Ok, er det en av dere som kan gå i spillchat og snakke med han der? Ja, ja. Du, bare lim med en gang, ok? Lim. Det er ikke det, jeg synes bane. Jeg kan synes bane. Du, jeg bare pickaxe, han livet. Epic! Please see me en gang.
Og så starter dere game. Oh my god. That's what you think, dude. Du må bare bli ferdig til. Faen er det her, det sier jeg bare. Den er sykt bra. Det er beste min. Og så skal du ut og fighte. Han er endelig game. Det går ikke. Vi går bare til Creative Web. Ja, jeg sender den enigma. Ja, men jeg vil spille den da. Jeg vil spille den. Han er bare endelig game nå, så at jeg får vært med. Ja, jeg kan prøve. Ja, der rimmer jeg klart det. Bra. Det er ikke så vanskelig, jeg har vært ikke options eller noe. Ja, men det funker ikke alltid. Det er sykt bra bane, egentlig. Når du dør, da spektater du da til alle døde. Jeg tror det. Hæ? Hva skjer? Det er ikke sånn. Er det ikke? Hæ, hva da? Dra ikke til. Jeg vil kaste deg i veggen. Hvem gjør det? Isak! Hvem kastet Ymir i veggen? Ingen. Det er kødd. Jeg hørte det, men jeg skal ikke si det. Hva var det da? Kristian er på. Kristian er med. Jo, det var Kristians stream, hun hørte det. Is what not Kristian? Jeg klarer ikke å bygge. Jeg får ikke hoppe. Forresten, jeg er det. Du er ikke Kristian. Ja, men jeg får lov til å bygge det hvertfall hjemme. Ja, det er to meldinger. Jeg sjekker meldinger etter streamen, du kan godt være med å spille, altså. Jeg har ikke vært lyst til å slippe til noen drøm, men... Etter streamen? Det er jo kvits. Ja, det er kvits. Isak er så lav. Jeg er kulla. Nå var det kulla. Du, jeg er så dårlig nå. Jeg kan sjekke meldinger nå, bro. Nå er det jeg skulle nå. Kan jeg være med XXHouseXX? Kan han være med? Hvem var det? Han heter XXX... ja, noe sånt. Hvem er det store skinnet jeg spiller mot nå? Jeg. Er det store skinnet i hvert fall? Jeg har ett kill. Oi. Jeg spiller på huset. Og tre meldinger. Folkens, jeg sjekker det etterpå. Nå er det ikke spennende. Jeg lover at dere skal få lov til å si med meg en gang. Men jeg vet ikke om det blir i dag. Jeg skal bare dytte. Sette meg litt nærmere. Jeg skal spille på musen til Østretur nå. Å, du gjorde ikke det? Nei. Han ene sa at jeg skulle live. Isak! Hva? Du vet han på streamen? Det var han der, Stine. Seriøs? Yes! Så søtt, ass. Isak, så... Unnskyld nå, da. Unnskyld, men... Vi bare ville spille litt alene. Ja. Seriøst, jeg skjønner ikke hva det er. Oi. Sorry, jo. Du kan si om det så fært. Som ser på hjertelig velkommen til inn. Du får han, men... Dårlig bygge. Du er så lav, boy! Ja. Jeg har vært god på musta, så du bare. Jeg tok det en, altså. Hvor fant dere trap? Hvor fant dere trap? Ja, 100. Jeg er god bygge. Ta ut 1 kilometer opp, da! Jeg vei! Det er bare å ta launchpaden opp. Åh, maks høyder. Jeg hater det. Se. Der. Åh, ja. Nå joiner han. Du, nå joiner han igjen. Du, bare si det til han. Sorry, ass. Du kan spille etterpå. Ass.
Men ikke nå, nå må vi bare varme opp litt. Nei, det er sånn skjult. Du er jo ikke klar. Du, det er jo ikke lov til å fighte inne her. Og du sier at du er dårlig. Jeg legger så innom det her. Jeg legger så innom det her. Åh, jeg sa det til deg, Boje. Hva? Jeg ble nettopp på gitt på nå. Det er han der. Nå skal alle skylle på meg. Han spekter ikke meg, så går det fint. Fy faen, alle skal skylle på meg nå. Faen, det er irriterende. Ja, det er jo helt likt skinn. Likt skinn. Jeg sa jeg er den som ikke har backpack. Hvor er det dere er nå? Hvor får dere faens ører, bro? Åh, kan dere komme inn, eller? Nå er det ikke faen så mye. Nå har de vært født. Mamma! Du, please, ikke spray meg sånn skiten ut av meg, ærlig talt. Åh, kan du bare gå an nå? Siden du kan være med etter hele runden om 3 timer. Nei, jeg vet ikke. Det er veldig sant av det. Du skal bare, ikke spill, men bare se på oss i 3 timer, du. Men dere skal spille i 3 timer, da er det fett. Fy fader, denne spillet mot nå er jævlig fett. Den har spilt i 10 dager. Nei, nei. Da har du spilt i strepp, ass. Nei, jeg spiller på mus og tatt. Du, seriøst, jeg er sju. Dere har lurtvis, jeg er egentlig fløyt. Nei, det var det. Å faen, så funker ikke den vanskeheden. Nei. Åh, så drept jeg meg. Hjelp meg. Må dø den som killer han. Fy faen, må jeg ha ingen kill for grunn av dere? Jeg har 1. Det er jo. Jeg har 0. Og jeg skulle egentlig ha 20. Jeg har skutt flere. Aha. Det var sykt bra bi-fighting på den egentlig. Faen. Yes, nå kjøter jeg ned dere. Dere er så søtte. Men hva er det jeg kjøter ned der og så nesten drept? Han er sykt bra. Han er sykt bra. Jeg har en drittak, han er min. Hvor er det sykt bra? Nei, ikke han er en svarte her. Han er sykt, han. Nei, få meg 50. Nei, boje. Nei, jeg hittet han 120. 120, nei. Jo. Spillet heike. Åh, hvem er han gulten der? Vi kan ikke det akkurat nå, ikke. Fos. Åh, du er så dykt, Imre. Åh, Imre, kan du bare dø? Kan jeg bli med en større... Jeg skulle ha hatt 100 kills, jeg. Hvor er dere nede, eller? Jeg fighter boy nå. Jeg blir særlig fint, Imre. Jeg var så drept, Imre. Han var min. Herlig søk. Han står. Ja, men du er suger nå. For vi vil bare spille litt vid, fordi vi har avtatt. Hvilken skille? Tida på det dårlige aimet, Timre. Det er trist! Timre, jeg skal på musetaster. Ja, jeg vet det! Følger meg bare mer dårlig. Ja, trist. Jeg får 50 liv, ja. Er det noen som kjører motorsykkel ut, eller? Ja. Åh, jeg er kjekk. Åh, hva er det?
på info. Man sniker alle. Jeg drikker da. Ok, alle Isak burde med tide mot han. Nei, ikke vær så lenge. Nå skal alle på bakken. Nå har vi ventet for lenge her oppe. Alle på bakken. Hva er det alle? Isak burde med meg. Isak. Så skyvende. Jeg skyvende. Hvor er dere? Jeg skyvende dere. Alle har sin kill av noen kill. Jeg har 9 meldinger, Isak. Hvor bryr dere egentlig bare om meldinger? Jeg har ikke bra aim nå om dagen. Det er jo helt... Isak, jeg kommer til å tippe på den nå. Jeg begynte å besette den, så kan det gå. Og alle dere går på meg, da. Oh, god! Jeg kødder ikke! På meg også! Åh, reloadet! Pump er så sykt dårlig! Alt måtte lande! Hvem er det som fikk meg? Jeg kan lese meldinger. Brage, du, hva er den stamme du hadde i går? Vi har masse sånn merker. Så på Isak. Brage, heike, Brage, du, vær. Den stammen du hadde i går. Vi har masse sånne merker. Fader, du har den kjærelse, ditt crap-house! Heike, du må forklare hva du mener. Så, ikke for deg selv hva du mener. Jo, bro. Jeg beskyter meg skjelet, ja. Det er meg. Vær alt med respekt. Det er så... Ja. I am aimbotor. Dere, nå går vi. Det er det dritstor plass. Og nå kan vi se at vi ikke skal bygge sånn dritmye. Nå skal jeg få det til deg. Hater pump og dette skummet. Ja, trap house igjen, da! Oh my god! Hvem var det hitta så hardt? Hvor er det nå? Det er derfor jeg hitta. Nei, du hitta han ikke. Jo, jeg hitta han. Nei. Åh, det går jeg hardt. Oh my god. Den streamen du hadde med 10 merkene. Jeg skjønner ikke hva du mener, boy. Nei. Let's go, du! Ja, hvor er dere da? Vi går der det er åpent, da. Dere, jeg husker det er så dritt. Gå der da, bo. Der det er sånn... Er det enda verden ute der, da? Ja. Marshallen, bror. Dere kommer til å drepe oss. Hvem er det som har den bua? Det er meg. Ja, jeg blir skyten helt, ja. Må, den her som har skyten helt. Det er meg. Hvem er jeg egentlig? Hvem er jeg egentlig, Heike? Jeg vet ikke om jeg er Heike. Det er en god YouTuber. Jeg har vært imot meg før. Hæ? Ja. Eller Gabriel hadde da. Da var det sikkert Gabriel, Heike. Er det noe som er på senter? Ja. Bra, du blir med. Hva skal vi gjøre? Ja, jeg blir med. Nå drar vi. Du, seriøst? Er du så feig?
Ymre, nå drar vi, spørte jeg. Jeg vet ikke. Ok, jeg tar med noe. Hvor er det da? Man kan ikke vinde det for, ja. Det er så feit å sende ut! Jeg begynte å bygge noe ebbøye. Ja. Så kommer Ymre med den eieren. Hallo! Hallo, jeg vil være med! Ymre, du er så rar når du sier sånn, ja. Jeg er så synd på deg når du sier sånn. Har du ikke sett videoen til Kristoffer? Det er sånn, abonner på meg, Stipoi! Det er sånn. Ikke sett den. Jeg kan sjekke om det. Siden jeg ikke. Jeg er så feil, hvor er det? Hvorfor så er det en traps der? Kom igjen, hvorfor må det være lov med traps? Ikke jeg, ja. Oh my god! Det er litt mellom meg og Bøye. Gjett hvem som skal vinne. Det tror jeg blir... Jeg vet ikke. Så tar det til stjen her, det er bare... Isak, jeg har 17 meldinger nå. Ja, hva er det med deg? Hva er det med deg, Isak? Har du blitt rus, eller? Seriøst! Jeg er spraying med trap! Jeg er ikke rene trap-house, da. Det er meg! Hei, din mann! Jeg vet det! Hei, mamma! Hvor er dritt lav? Hvor lenge skal han stine respekt deg til meg? Han har sett meg sånn... 35 minutter. Ja, ja. Nå sitter du. Ja. Det er en deilig fint. Deilig fint. Men jeg skal også snart skifte genser. Men det er veldig bra. Hvor mye mye? Ja, ikke denne. Draghi is very lab, very much lab. Hæ? Det spiller ingen rolle, jeg synes det er tight i navet. Du har 7 kills, og du lever først. Ha det! Ha! Jeg er på utis. Hvor er det? Hei, jeg er på tredje. Jeg er på tredje plass av 12 kills. Jeg har også 12 kills. Hvor jeg ligger på? Andre plass. Jeg ligger på første. Åh, du, ikke vær så feig av meg, så da spiller jeg det her, det er kult, ja. Fikk jeg ikke hit? Jeg liker bølgevål, jeg liker bølgevål, jeg liker bølgevål, jeg liker bølgevål. Nå tenkte jeg på en helt annen til. Ingen bakke. Sydde Oliver Jøna.
Skulle vi få joina du? Jo. Han joina parten. Vi bygger så sykt dårlig nå. Trenger du styr på hvor du tar til døren, Isak? Til vett, eller? Du begynte å spille før for meg, men du ser ikke så til. Nei. Litt sånn. Hvorfor skjer det? Han er rekommende. Hva er det som... Du må blande kjennefløytene. Oh my god. Han er ditt, ja. Oh my god, det er en båter, fucking en båter. Jeg vet, hva er det i hodet mitt, altså? Aha! Det er så feil! Altså, det smaker karamell, så er det bare noe drag. Oh my god! Du er så lovende! Du er så feil, boy! Det er helt enn deg. Ja, og... Du får litt siden på den tette inn, da. Jeg har det litt vitt. Nei! Blir du med på stormbanen, da? Fader, altså! Den pumpen er sugen! Ta... Nei, nei, det her gidder jeg ikke, det her gidder jeg ikke. Gjør du ikke mer? Det her gidder jeg ikke, det her gidder jeg ikke. Ta også i dere. Å, der ble det bare. Oi, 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 der var du, ja. Oi, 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 her var Ingrid, ja. Boja, Braga har 100 liv, ja. 119, faktisk. Åh! Nei, jeg hadde faktisk 19. Ja. Ha! Ha! Åh! Her er også innmari lov, da. Hvor er det? Du når jeg! Åh, bare ikke stå der og spamme. Hvorfor det? Du bor jeg! Når er det kampen din starter, bor jeg? Jeg skal... Hæ? Hvor skal du, Bøy? Torpa. Åh! Bøy er så lav! Hvor er dere? Vi er inne i den lille huset her. Hva er det som står her og skyter på meg? Nei, det er nok Bøy. Hvis jeg dør, hvis jeg ser et sted, da dør jeg. Oh, yeah, she's mean. Oh, the bird.
skjerp da! Han har ikke dårlig å lage pepper. Hva er tasten da? Så du, nå er det nok altså på jeg! Nå er det nok, han er fra. Skal bare spenne at du er på overalt. Jeg tror jeg er en suspekt til. Det er en suspekt til meg, ja. Boje er min. Boje, du er så lav! Du er ett health and... Oh my god, den er bygd overalt. Jeg tok den her som er 50 HP, boje. Så sær, denne banen suger. Vi tar stormbana, gutta. Ja. Vi tar stormbana. Eller, go back to hug. Nå skal jeg vise han spekteren, men at jeg klarer å bygge. Go back to hub. Ja, vent litt da. Og starte jeg. Nei, bare glem det, den som ser på meg. Glem det her også. Boje! Det er den som fight med, jeg får vise at jeg klarer å bygge. Og komme her på. Alle sammen, jeg... Du ser han dårlig som bygger her med det pepperkakke-backpacken. Han suger i Fortnite. Nei. Hallo. Hvorfor jeg skjøter ned igjen? Hvor er Isak? Ser du? Isak, kom opp. Nei, nå liker jeg. Nei, her. Vi går ikke den pakken, Sverden. Ja, der er det. Emil, kom igjen, gå back to hub. Jeg skal ta den fighten nå, jeg. Nei, jeg gir opp. Emre, kom igjen! Emre, kom igjen her! Graham, bless him and play! Fader, der var du, ja! Jeg blir rundspurt, helt ærlig! Nei! Nei! Åh, jeg trodde det var et kaste. Go back to hub! Kom igjen, Emre! Er det så lukket for deg, sånn? Gå ut nå. Å, der, jeg måtte reloade hele til den jævla pumpen min. Kom med meg, jeg sjekker deg, kom med meg. Ok. Oi, what? Jeg legger den opp. Å, fy faen. Jeg også. Det er jeg også. Å, fy da. Jeg kommer en annen vei. Hvilke er det vi skal i? Å, dere skal i denne. Enigma. Ikke start game. Litt for sein. Nei, vet du. Å, herregud, jeg legger da. Ja, ok. Nå gjør jeg ikke det. Jeg lille lille. Du vet ikke. Jeg legger. What? Jeg legger, for ikke du hørte meg. Det var noe helt klipp nå, eller i Fortnite. Og nå legger jeg ikke. Ikke helt. Ikke helt. Ikke helt. Ikke helt. Jo, det. Det er jo det. Jeg gjorde det. Ikke nå, ikke nå. Jeg gjorde det litt når jeg var nedi der. Ja, det gjorde jeg faktisk. Da har jeg hittet så mye. 100. Isak, du er så lav! Du har så syk spray! Heldigvis har man ikke så mange craps nå. Ja, det er det glad for. Isak hill. Må bli jeg tatt her, da. Nei, nei, nei. Nei, hvis jeg innre skjult mye på deg, mitt. Jeg så deg ikke. Så står du oppe der, den jævla kampen! No, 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 no! Er det favoritt?
Obersten? Hvem er det? Obersten er pizza til Gabriel. Bestilte du pizza? Hæ? Hæ? Bestilte du pizza? Nå kom Clara, jeg skal gå på henne. Gjør noe med Brage. Hæ, Clara, gummi. Å, grå jeg. Ærlig talt da. Det er ikke bra, Lute. Det er gøy, greit. Ja. Åh, jeg legger da. Åh, fy fader! Jeg legger ikke. Ikke. Jeg var stuck der da. Du dør hvis du ikke kommer ut av nå. Jeg er ute. Åh, der står du ja. Der står du ja. Boje! Isa! For sent! Isa, du er med Isa. Hæ? Hva er det? Hva er det jeg gjort? Jeg har ikke gjort det. Nå er det Boje da. Hva da? Sprayer. Jeg har spadet meg ikke til en million. Men du hittet han sittet. Nei, det gjorde jeg ikke. Det var Isa. Det er jeg. Isa. Spray deg. Takk for fireball. Jeg skal gå på hisse på Clara. Yes! Deilig gutta! Hva er isen din da? Blir vi på vanlig games etterpå? Ja. Seffern bro. Seffern bro, mashallah. Hvis du ikke skulle på kampen, så kunne jeg komme hit. Gonna fly hjem til deg i et rosa helikopter. Og jeg får alltid det samme lute hele dag, nesten. Bap. Marisa sin baby er... Har du en baby? Ja, det var Isak som laget dem. Hvem hadde han som partner da? Ja, og Ymir da. Ser? Ja. Nei. Jeg får litt hype inn i disse chattene. Nei, jeg feilet! Ja. Det ser ut som et sykt dårlig lag, da. Ikke veldig. Vi så. Du møter jo dårlig stille på hele veien. Nei, det sa. Hvor mye er klokka, egentlig? 3:30. Ok. Klokka er jo et sjukt kjapt, da. Vi skal sikkert snart spise. Ja, det er ikke det beste, vet jeg. Nei, den passer bra. Åh, hei hei! Hei. Hvor ble det nå? Åh, fjo!
Hvor mye liv hadde du? Husker ikke helt. Jeg hører Vegard. Pappa, det er baby. Imre, nei, Oliver er dritsøtt da, han gir ikke å hilse på Klar en gang. Ikke sant? Ja, det er sikkert. Jeg er på strøm. Ja. Jeg synes at han skulle hilse på Klar. Ja. Kommer for å besøke, så... Hyle. Men Erik ikke aldri hyle. Det er det her da. Loch Ness Monster. Har du hørt om Loch Ness Monster? Loppemaster? Loch Ness Monster. Hva? Herre, sa du ikke. Hva? Vi er på skolen, jeg. Der var det. Lock Ness her, da. Kan jeg få litt rip in the chat? Det er så mange musikk på. Jeg skal begynne på Varne Games nå. Vi må gjøre den challengen etter 7 steps og... Nære. Er det en til? Ja. Nei. Er det? Jo, ja. Ja, det er det kanskje. Jeg vet ikke. Åh, deilig lurt da. Kan du spille på mus og tastatur da? Ja. Kom igjen med hagler, da. Hei, Storm! Tre oppe. Hallo? Hei. Hei, Vegard. Hei, hei. Hei, det er Brage. Ja, det så jeg. Yo, Brage. Jeg vet. Skal du spille Fortnite? Jeg prøver. Hei, hvem er du? Veldig god. Det er Clara sin pappa. Det er Vegard. Enda en Vegard? Ja. Enda en Vegard. Enda en Vegard, sier han Stian. Hei, Stian. Nei, han heter Boye. Stine, oh, ja. Han er med på streamen. Åja, oh, Boye, ja. Hei, Boye. Hei. Han er venn til Imre Isak, han også. Ja. Er Klara med? Klara er med. Er det 1000 spiller? Ja. Der er meg. Ja.
Hvor er du? Bra, ikke skjøt meg. Nei, jeg må reload. Jeg måtte reload med alt. Nei, jeg er død. Nei, der var han, ja. Og Stine han, ja. Nei, du... Vegard? Nei, du... Skal vi se. Vil ikke jeg flere til å spille ham på Isak sin? Ja. Gjør du ikke det, Vegard? Jo, det er Isak. Er det Isak jeg spiller på? Jeg har bare Legendary Rocket. Da skal jeg vise dere... Det er Vegard. Jeg prøver å gjemme meg, jeg ser ingen skitt meg. Han er Stine, jeg er syk glad. Nei, støtte den. Nei. Så må jeg reloade. Nei, dette gikk ikke så bra, det. Vi prater, vi prater senere. Ja, ha det. Ja, Oliver skal tre. What's up, boy? Lur? Jeg er veldig dårlig nå, da. Lur? Lur er ikke nå. Ja da. Nei! Nei. Hva pleier du å se på NRK Super? Pleier du å se på Bad Boy? Det var meg. Ja. Jeg skal skifte farge så jeg vil spille bedre. Å, det er så mange da, faktisk. What's the clock? I'm already doing the clock. Gå ned til bjørnene. Gå ned til bjørnene. Nanne, hva skal du ha til middag? Får vi dessert? Jeg har lyst på is. Jeg har lyst på is. Ok, da var det
er så åpen. Du må lyve på det vanlige. Ja. Nei, jeg vil ikke. Skal bare... Jeg har gjort det. Ja da, jeg vant. Jeg har lyd. Ja. Veldig, jeg kommer snart til litt. Jeg blir snart hentet. Ah, ja. Men jeg kommer snart. Bjørn, jeg kommer snart. Jeg skal bare se om jeg har all maten og sånt. Kommer snart. Jeg vil bare spise litt først, jeg kommer snart. Ja, greit. Så det? Hvor er det bolde bål? Har mamma kommet? Mamma kommet. Jeg lurer på det. Fredag. Hallo? Hallo. På en måte er det fredag i morgen. Ja, nesten. Vi har ikke lekser i morgen, nei. Det liker vi. Og på torsdag er det fri. Ok, er det et game? Hva skal du ha til middag? Hva er det? Tror du du kan lyve? Jeg vet ikke. Eller ha pizza. Legris. Jeg er fight, så... Så kan du bare dø med vilje, fordi da kan vi gjøre en challenge. Jeg har silence pistol. Ja. Jeg dør sikkert. Dette er der han lyv. Hva hittet han da? Han er white. Ja, bare la... Ja. Aimbot nå, da. Hvor er jeg aimbot nå? Hvor er det? Hva må jeg ha med den, da? Slante. Nei, han tok nå. Kan du spille nå? Faen, jeg hadde bare stylet noe sånn, og skjøtt ikke noe skøy. We need to build a wall. We need to build a wall. We need to build a wall. Da-da-da-da-da-da.
level er du i? 40. Jeg er 34. Ok, det er fra... Hunted til Salto. Ok, jeg lander Salto, og du lander Hunted. Kan ikke jeg dra... Nei, Salto? Ja. Nei, det er du kan. Jeg må sende deg flere challenges jeg kan gjøre. Jeg er ferdig med week 3. Nei, det er det ikke. Nei, jeg mangler én challenge. Og det er den dingsebomse-dingsen der. Har du hørt den? Har du hørt den der? Take me to Monkey Bayou, but not Moon Lake. Nei. Ny pakkåpning. Pakka. Hvem får jeg? Inform. Nei, det er dritt. Jeg kan dra. Nei. Hva fikk han? Nei, jeg vet ikke. Han bare sier nei, det er dritt også. Filmer han seg selv? Hæ? Nei. Filmer han seg selv? Ok, skal jeg lande hund til da? Ja, takk. Må hoppe. Ja. Veldig. Sånn piano and going testing. Gruer meg på. Take it to your spot, play Fortnite shooting. You can take it once to mine, but not lose legs. Oh, baby, baby, shout out with you. We can be so Fortnite gamers. Take it to the Xbox to play for your soldier! Kan du skru av det? Jeg har ikke sagt det nok nå! Jeg skal ta selvmord, altså. Hallo? Hei, hei, bro. Hei, hei. Jeg skal snu deg, så jeg kommer snart på bakken. Greit? Ja. Ha det bra. Men bra, gøy. Har du ringt pappaen din og spørt? Nei. Se. Ja, det er bare... Hei, lille, lille, to. Jaguar with you. Andrea, er det ikke jeg stiller? Ja, det er det. Ta selv noe jobber. Andrea, skriv noe annet i kommentarfeltet. Er det Andrea? Ja. Hei, hei. Bye. Ja, han mistet meg lenger da. Det er litt fikk jeg kjønnelsen, må du? Ja. Åh, yes, deilig da. Jeg fikk en kjønnelsen. I really love you. Ciao, ciao, with you. Oh, can we do it tomorrow? But not good, man. I really love you. Oh, that's sick, too. Oh, you spilled it, too. Før første gang, var første gang, jeg var i Fortnite, eller hva mener du?
Jag ska få något eller något. I'm only two challenges. Boy, I'm only two challenges. Hi. Are you home? Yeah, yeah, Papa. Yeah, for my football back there. There were 2000. Do you have any food, banana, or drink? Yeah, I drink in the kitchen. Yeah. Ja. Det kan jag i kylskapet, jag satt min kylskap, så ta med det, så där må du reise nå. Klokka 4. Ja. Og sykle dit, og da bare ring du på, lås sykkelen, og da, når du kommer tilbake, så sykler du bare tilbake. Oi, jeg skal sykle dit, ja. Ja, du må sykle dit, ja. Ja, da drødder han nå. Ja, da bør du dra nå, så han skulle reise litt for halv, men er du der 10 over, så er det bra nok, ja. Ja. Ha det. Hei. Okej, okay, ha det bra, jag lyckas till. Tack. Ha det. Är du mamma nu? Jag måste sticka nu fort. Ja. Ha det. Ha det. Snackas imorgon. Ja. Ha det. Ha Nå skal jeg ha bestemor begynt med middagen. Hæ? Hæ? Før jeg lurer på det.
jeg holder oppe musa der. Jeg kan da sette på det. Mm-hmm.